vill fortelle om Petronelle er snart den snelle på livets vei. Det ikke tvil om, det hennes smil som gjør meg helt uakkarei. Jeg har bestandig vært lite mandig, men en kveld tok jeg da mot til meg. Jeg spurte høflig, ska vi to danse? Hun svarte uakkarei. Men etterpå så danset hun med rasker, ofte ser ut som man springer når han år. Og muskler har han mange flere av enn meg, for han kan løfte seg opp i sitt hår. Jeg var betutta, for alle gutta de hadde fått tak i hvert sitt kjei. Og Petronelle, min lille snelle, du er så uakkarei. Hei, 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 og tenk om jeg var raske og tøff og sterk og stor. Men lille meg, jeg gir meg ei, jeg skal bli sånn, for raske Rolf er min store bror. Hvis jeg blir som han, da vil jeg sikkert få min egen Petronelle om noen år. Jeg tror jeg lager en riaslager om Petronelle og lille meg. Og det som rart er, jeg har alt klart her. Den heter uakkadu, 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 uakkadu.